sammen. Jeg tenkte faktisk å vlogge litt i dag, fordi nå er jeg på vei til Makestyle eller noe, og jeg skal få make-up. Og jeg er skikkelig spent, fordi jeg hater at andre folk sminker meg, fordi jeg stoler ikke på noen. Så dette kommer til å bli spennende å se. Jeg har sinnssykt dårlig tid, så jeg må bare kjøre i vei. Stepping out, it's Friday night, how I'm longing for this day. Ok, da tror jeg at jeg har funnet fram til dit jeg skal. Jeg er litt usikker om jeg er riktig sted her. Altså, jeg kjørte jo bil ned hit, og det er det verste jeg vet å kjøre ned til byen. For det er helt kaos for det første. For det andre så er det ingen parkeringer, så jeg måtte... Yay! Jeg kom riktig sted! Hallo! Yes, jeg gleder meg. Jeg er spent på hva du klarer å ordne. Det er bra. Jeg stoler på deg. Det er bra. Ok, da er jeg ferdig med sminken, og se hvordan det ble. Var det ikke fint? Altså, jeg likte det skikkelig godt. Han brukte en del produkter jeg aldri har brukt før, og det er jo alltid gøy. Hey guys! Vi har en on eclectus, så du bare press det, og så... Ok, folkens! Nå har jeg akkurat fått meg noen produkter og sånn da, men anyways, nå skal jeg gå og kjøpe meg en sånn der, hva heter det? Gorillapod. Gorillapod. Det er sånn at det blir enklere å vlogge, liksom. Ja, jeg er med min nye make-up-parti. Jeg har jo parkert bilen min på Oslo City, så jeg må jo dit og hente den også. Og akkurat nå tenker jeg at det er sykt deilig, for jeg orker ikke å ta T-banen hjem. Så yes! Å, det er deilig vær! Altså, hvor fint var ikke det lyset her? Nå har vi hatt en liten fotoshoot til bloggen og Instagram og everything. Yes! Hvordan går det bra, eller? Litt sliten, men ellers går det bra. Ja, du har ikke sovet i natt, du? Nei. Stakar! Men... Hva gjør man ikke for sosiale medier? Ikke sant? Nei, men da går vi og kjøper et sånt stativgreie. Åh, man ser jo ikke forskjell! Men hallo, man ser jo ikke forskjell på her! Nå holder jeg i en sånn greie her. Må jeg kanskje dra den ut?
Ja, jeg kjøpte i hvert fall en sånn svær greie jeg holder kamera i. Nå har jeg et vloggstativ i hvert fall. Altså, med den svære greia her, så får man jo bare ekstra mye oppmerksomhet fra alle her. Den ser jo helt teit ut. Ser ut som jeg har med hele studio ut. Alle bare snudde seg og bare, hva er det hun driver med? Lo hun av meg? Vi kjemper på de nazistene. Yeah! Jeg hadde dragshow på mandag, forrige uke. Her er det drag queens, folkens. Hjertemann til sånn. Nå ble han helt skjev igjen. Han er det greiene jeg har kjøpt meg nå. Andreas, hva skal du ha? Vi skal dra. Ja, så gøy. Men dere får kose dere videre da. Ja. Ja, så snakker vi. Ha det! Å, jeg blir så rød! Da jeg endelig ferdig for dagen. Og det har vært kjempegøy. Og jeg er veldig fornøyd med sminken. Og ja, han var kjempeflink, han Jonas, så vi har jo planlagt at vi skal gjøre noe mer sånne greier, så det kommer til å bli gøy. Jeg gruer meg til å kjøre ut av det parkeringshuset her nå, for jeg hater å kjøre i parkeringshus. Det er det verste jeg vet, jeg blir så redd. Og i hvert fall når det er i byen hvor det er masse folk og biler og... Nei, that's not funny at all. Uansett. Så velger jeg å avslutte vloggen her, fordi jeg har vel egentlig ingen andre planer i dag. Jeg skal prøve å få vist dere den greia jeg kjøpte meg. Den kostet 600 kroner, og den ser sånn her ut. Nå har jeg bøyd den litt, og ja. Men, så den er jo ganske stor da, så man synes jo hvis man skal gå ut og vlogge, så ser man jo det enda bedre. Men det gjør ikke noe, jeg synes egentlig ikke det er så veldig flaut. Jeg tenker at jeg må kjøre sånn her, for nå har jeg stått her alt for lenge, og det kommer til å bli dritdyrt, men det går bra. Må jeg så må jeg, men jeg håper dere likte vloggen, og så håper jeg dere har lyst til å abonnere på kanalen til meg og Martine. Det kommer video hver onsdag og hver søndag, og så må dere følge meg på Instagram og blogg. Der oppdaterer jeg jo hele tiden, og legger ut innlegg og bilder hele tiden. Så prater vi om ikke så lenge. Tusen takk for at du så på, og så elsker jeg dere alle sammen.